Jeg har 2 raske spørsmål igjen. Vær så god, Og så skal vi ta en liten speedrunde på deg helt til slutt. kom igjen. Hva vil du si til ungdommer som føler seg fanget av omgivelsene sine i dag, og ser på kriminalitet som eneste utvei? Uff, og den så vanskelig, for jeg husker når jeg var der, så blir alt veldig mørkt. Mm. Man ser som regel ikke noe lys. Så jeg tror at det veldig viktig å være tålmodig, og så tror jeg det veldig, veldig viktig å oppsøke noen som du har tillit til. Hvis du noen voksne mennesker som du har følt at de kan du føle deg trygge med, snakk med dem. Velkommen til podcasten der vi møter mennesker som mainstream media helst snakker om, men sjelden mer direkte. Jeg heter Omar Bashir, og dette Generasjon Oss. I dag har vi med en spesiell gjest i studio, Ghulam Abbas. Abbas, velkommen til Generasjon Oss. Takk. Abbas har en historie folk kan matche med en fortid som lederskikkelse i den berykta B-gjengen, og tidligere dømt for hvitvasking og mafiavirksomhet. Han har lagt den kriminelle livsstilen bak seg, og i dag en viktig stemme i samfunnsdebatten om ungdom og utenforskap. Han har klart å bygge tillit der få andre slipper til. Abbas forfatteren av boka Gudfaren sammen med Kjetil S. Østli, holder foredrag om utenforskap, i sluttfasen av en master i sosialt arbeid, og jobber nå både med muligens en ny bok, et eget podcastshow, og en dokumentarserie som også kanskje slippes i 2026. Stemmer noen av disse tingene? Jo da, Har jeg gjort riktig research? det ser ut som du har gjort jobben riktig. Det bra. Jeg tenkte vi skulle bare gå rett på, Abbas, og jeg veldig nysgjerrig. Det har vært mye som har skjedd de siste par årene. Mm. Og det jeg veldig nysgjerrig på nå, hvordan de siste 3 årene dine har vært, både personlig og profesjonelt. Det har vært en lang reise. Det kan man trygt si. Det har vært oppoverbakker, det har vært nedoverbakker, det har vært slitsomt til tider, og så har det ordnet seg. Så mye blandet. Mm. Men jeg tenker det som forventet egentlig. Og jeg vil ikke si at det sånn det burde være. Hva legger du i det? Nei, ikke sant, jeg tenker jo at man har ulike former for prosesser man må gjennom. Ja. Ikke sant, og det greit nok, men jeg tenker at det noen ganger kan bli tungt da. Det kan bli ensomt, ikke sant, og det kan bli utfordrende. Jeg tror mennesker utenfor har som regel bygget sitt eget tankesett ut fra egne erfaringer og det de har hørt fra de nær rundt dem, ikke sant? Så det ikke alltid man klarer å plukke opp hvordan andre kan ha det. Ja, men i sin helhet, jeg veldig takknemlig. Ja. Og alhamdulillah, jeg kunne ikke ha vært mer takknemlig og vært på et bedre sted, tror jeg. Hvordan ble den overgangen? Du plutselig kom jo veldig tydelig inn i mediebildet, du ga ut en bok, du begynte etter hvert så smått å holde foredrag. Mm. Du var jo veldig utenfor din komfortzone. Uff, langt ifra. Det har vært en lang reise. Veldig, veldig vanskelig, og jeg husker når jeg ga ut boka, og så allerede før den ble gitt ut, Ja. så var det jo snakk om at jeg som regel må skrive bok, og så åpner som regel for foredrag, og ikke sant, det kan være en virksomhet som både gir økonomisk frihet, ikke sant, at du får litt backup, og så kan man og ja, absolutt, jeg tenker at det kjempefint, men det aller største på den fronten har vært det å stå foran andre mennesker. Stå foran publikum og snakke. Det har vært veldig krevende. Det har vært veldig vanskelig, utfordrende. Men jeg har også lært mye. Nå har jeg kommet til det stadiet hvor jeg faktisk klarer meg bedre. Ok. Og for jo mer tryggere du blir på deg selv, jo mer kan du også dele.
Jeg kan ikke si at jeg har klart å dele på riktig vis i startfasen. Ikke sant? Jeg kunne ikke være meg selv, Nei. og da får du liksom ikke forklart situasjoner, da, hendelser. Du får ikke gitt sånn 100% av deg, det blir bare sånn halvhjertet og halvveis. For at du er usikkerheten. Usikkerheten fører jo til at du blir kort, ikke sant? Så det er noe man har gjort. Øvelse gjør mester, da. Øvelse gjør mester, og uten tvil. Så du føler i dag at når du skal, jeg regner med at rett før opptaket her nå også, så sa jeg det at faen, jeg er litt nervøs. Og det regner jeg med alle, uansett hvor flinke de blir til å holde foredrag, alltid kjenner litt på den der nervøsiteten og litt sommerfluer i magen. Men føler du at du klarer å få budskapet ditt mye lettere frem i dag enn når du startet og var så å si naken foran masse mennesker? Hvordan opplever du det i dag? Men det er jo som du sier, at man går fra å være helt naken til at du begynner å kle på deg. Så det er sakte, men sikkert, ikke sant? Det er som å komme ut av dusjen fra en gymtime. Så prosess, men en viktig prosess, ikke sant? Man lærer så mye om seg selv, mye tapt, ikke sant? Mye som man kanskje har hoppet over i sin barndom. Så veldig nyttig, tenker jeg. Og i dag også, til og med, når jeg er og holder foredrag eller skal snakke om noen ting, ikke sant, så er det ikke alltid jeg klarer å yte maksimalt. Nei. For at det hender at man glipper. Det hender at hodet ikke er fullt med deg. Hva kan skje da, for eksempel? Nei, at det blir litt sånn tomt, litt sånn svart. Jeg var nå for eksempel på NRK nå var det på søndag eller forrige søndag? Ok. Og så siste spørsmålet var liksom det enkleste. Og det var sånn ja-nei-spørsmål. Og jeg klarte ikke å svare ja eller nei. Ok. For at hodet mitt klarte ikke å fange det. Hva som ble sagt? Ja. For du hadde zonet ut? Jeg hadde zonet litt ut, jeg hadde falt litt ut. Og så når jeg går derfra, så tenker jeg, fy faen, det jeg burde ha svart nei på, der begynte jeg å fortelle mye greier og her og der. Og jeg skulle bare ha sagt ja, nei, jeg tror ikke på dette, ikke sant? Nei. Og det er sånne ting som jeg tror det tar tid. Opplever du at fokuset ditt er det du må jobbe mye med? Jeg tror det handler om fokus, det handler om bevissthet, det handler om å være virkelig til stede, ikke sant? Altså, jeg sitter jo her, jeg er jo her, men det er mye mer, ikke sant? Man må liksom bearbeide, ikke sant? Blir man litt skadet? Jeg tror at man blir litt skadet, og jo mer du er ærlig mot deg selv, da, ikke sant? At du ser deg selv i speil, og du vet at jeg må bearbeide, jeg må jobbe med meg selv, ikke sant? Jeg må reflektere litt. Jo enklere gjør du veien for det. Hvordan er det å se seg selv i speilet nå? Jeg har ikke hatt speil nå på 5 måneder, det har vært deilig. Det er ikke sånn at jeg ser veldig mye på speil. Ja, men du har sagt at du synes det er ubehagelig. Jeg synes det er veldig ubehagelig å se på speil, og jeg har aldri brukt så veldig mye tid på det før, bare nevnt det. Men jeg tror av å snakke om de tingene også, så tror jeg at du hjelper deg selv på et vis. Så jeg bruker speil veldig lite i dag. Men jeg er heller ikke så opptatt av meg selv i dag som jeg var tidligere. Jeg var jo veldig egoist før, ikke sant? Og du forfengelig også? Ja, ikke sant? Og jeg tror også at speil mange ganger kan gi deg et feil bilde. Ja. Og jeg trenger liksom ikke noen som skal vise meg bildet lenger. Jeg har lyst til å lage mitt eget bilde. Eller et nytt bilde? Absolutt. Nytt og eget, som jeg kan eie, som jeg vet at det er mitt. Det er meg, personlig. Jeg synes jo den utviklingen på de 3 årene har vært det har vært veldig morsomt å følge deg. Fordi jeg tenker, når du var i den boblen du var i tidligere, så har man et viss type nettverk og referanser og hvordan man er. Hvordan opplevde du når du kom ut av den boblen og startet en ny tilværelse? Har du møtt mye spennende mennesker som du har tenkt wow, dette her var veldig inspirerende, eller at hvorfor har ikke jeg møtt den personen før? Hvordan har de kontrastene har vært?
Altså, man møter jo på veldig mange spennende mennesker, og man lurer noen ganger på hvorfor ikke du møtte dem før. Og sånn vil det jo være, men det er jo bare virkeligheten, ikke sant. Handler om hvor du bor, handler om hvor du er, handler om hvem du kjenner, handler om hvor du er på vei hen, ikke sant. Visjon, ikke sant. Så i dag så har man jo klart å lage seg en struktur og har en visjon og har lyst til å nå noen mål, da. Og da så klart, da møter du på mange mennesker som du tenker er noe spennende møte. Det var liksom, kanskje det kan bli noe. Og sånne ting tror jeg er viktig, da, for hvem som helst person. Ja. Å føle seg verdig, ja, og føle seg sett. Viktig. Ja, ikke sant? Alle ønsker å være viktig. Alle har behov for anerkjennelse. Så det tenker jeg er kanskje noe av det mest positive for egen vekst, da. Hvor er du på vei i dag, da? Nei, jeg har jo noen mål. Sånn. Du har jo allerede avslørt noe, så jeg håper jeg kan få til, kan realisere. Det er jo ikke bare å realisere. For eksempel en podcast også, ikke sant? Det er krevende, det er mye som skal til. Det er ikke sikkert at alle synes det jeg synes er interessant og spennende, ikke sant? Så det er sånne ting som du må gjennom, da. Og ting tar tid, og i hvert fall når du har mye annet du driver og holder på med, og familie, ikke sant? Det er krevende. Men jeg skulle ønske at jeg kunne ha hatt det før, så hadde jeg kanskje også fått det til. Det er aldri for sent, da. Nei, jeg tenker jo absolutt ikke at det er for sent nå heller, men man begynner jo å tenke. Opplever at folk har veldig mye meninger og tanker rundt hvem du er, og hvem du har vært, og hvem du er i dag. Hvordan er det du opplever folk ser deg i dag? Det kan noen ganger hende at jeg bærer mer på det enn andre. Det kan hende. Men jeg tror ikke at de forstår hvordan det er. Men jeg tenker jo at jeg er i en god situasjon nå. Og jeg setter veldig pris på det. Veldig stor pris på det. Men det vil alltid være noen mennesker som vil holde tvilen, ikke sant? Og det er forståelig på et vis. Hvorfor det? Men jeg forstår det på et vis for at det er menneskelig å tro at hvis du en gang feiler, så vil du feile igjen. Hvis du lyver en gang, så kommer du til å lyve igjen. Og det ligger jo noe i det. Men jeg synes at vi mennesker, vi i samfunnet, Norge da, vi må tenke Norge, i norske samfunnet, jeg tenker at vi trenger å bli bedre på det. Jeg tror at vi trenger å tørre å gi mennesker sjansen, og tørre å satse på de, heie på de, akkurat som vi heier på barna våre, så må tørre også å heie på de voksne, for at, ja, de feilet den gang, men nå har de faktisk lyst til å gjøre opp. La oss satse på de menneskene. Hvis vi bare følger opp det, det synes jeg er litt interessant, for jeg tror du ikke det etnisk norske samfunnet er mye flinkere til å gi folk en sjanse å tilgi, og la folk få lov til å prøve på nytt, kontra for eksempel en del av de utenlandske miljøene? Absolutt. Jeg må si meg enig der. Men det vil kanskje være noen steder da, hvor det glipper. Ja. Sånn vil det være. Det trenger ikke å være negativt i og for seg. Men jeg tenker at vi som samfunn kan bli mye bedre. Vi kan løfte oss enda et hakk, par hakk. Mer inkluderende? Mer inkluderende. Vi snakker jo stadig om mangfold, ikke sant? Vi snakker veldig mye om inkludering, vi snakker veldig mye om samarbeid, og jeg tenker at det er mange av de samme begrepene som går om og om igjen. Hvor mye av det ser du i praksis, ikke sant? Og så kanskje, ja, mer. Jeg tror bare hvis du ser den byen her, så har vi delt opp i siloer. Jeg tror mye av det der mangfoldet man snakker om på papiret, det ser du mye tydeligere her på, for eksempel på Furuset, da, enn kanskje du ser andre steder, at det er folk snakker på tvers av etnisiteter, bakgrunner og så videre, og det føles veldig naturlig. Mangfold, hva legger du i mangfold egentlig?
Nei, altså mangfold jo at det plass for alle slags mennesker. Jeg husker jeg holdt et foredrag, nå kan jeg ikke avsløre hvem jeg har gjort det for, ikke Nei. sant? Også, de var veldig opptatt av mangfold, og før mitt innlegg så la de jo veldig mye vekt på disse tingene. Mm. Og når jeg skulle snakke og så ut i salen, så kunne ikke jeg kjenne igjen Det som ble sagt. det som ble sagt. Så det ble litt vanskelig å fordøye for meg. Jeg synes, og det vet jeg skjer mange steder. Så store ord. Men tror du ikke intensjonen god da? Absolutt, men jeg tenker at hvis du har en intensjon, og det en reell intensjon, en genuin intensjon, så gjør man også større forsøk. Ja. Det satt en person i den salen som tok kontakt, og følte veldig på det jeg snakket om, og synes selv at det var Kunne relatere. trist. Den personen kunne relatere til det du sa. Absolutt. Ja. Jeg tror nok det er et veldig, veldig viktig emne og punkt at det veldig lett å snakke om mangfold og inkludering, men det ikke alle som har den kompetansen og innsikten til å virkelig vite hva for eksempel en ung gutt da, på 12 år som har et krysskulturell bakgrunn faktisk sliter med, både hjemme, ute, samfunnet for øvrig. Og da tror jeg det der, som du sier da, hvis publikum ganske like, selv om intensjonen god, så kanskje ikke muligheten for å kunne få noe ut av det veldig bra da. Nei, ikke sant? Hvis ikke det føles gjenkjennbart, da, så blir kanskje mye borte. Ikke sant? Vi kan ha så mange tolkninger vi vil. Hvis ikke folk føler seg kjenner seg igjen. Utviklingen i Norge i dag viser jo en økt bekymring for utenforskap og ungdomsgjenger. Det stadig flere unge som rekrutteres til kriminalitet, og det vi også ser at samtidig med at den rekrutteringen skjer, så vil budsjettene til for eksempel Oslo kommune kuttes ganske dramatisk de neste 4 årene. Det jo foreslått en kutt på nesten 0,5 milliard, hvor halvparten allerede skal skje i 2026. Og dette kommer til å ramme særlig bydelene altså våre bydeler i Groruddalen og Søndre Nordstrand. Og vi vet at utenforskap og manglende ressurser gjør unge mye mer sårbare for mange elementer. Hva mener du må til for å snu den utviklingen? Det bare å kaste penger på problemene og håpe på det beste, eller det noen andre ting som bør gjøres, og det bør være fokus på? Altså, pengesekken jo viktig. Den viktig for at den hjelper på lang vei med å få riktige mennesker på plass. Hvis man skal tenke forebygging, så man jo avhengig av forebygging på flere steder, flere stadier, flere faser. Og det kan man liksom ikke få til. Jeg tror ikke vi har nok mennesker som villige til å stille opp i dugnad til å gjøre det, så uten midlene kan det bli utfordrende. Eller nesten umulig, for jeg tror ikke at det mulig. Jeg tror ikke vi har dagravnere og nattravnere og, ikke sant, hvis du skjønner. Vi har ikke nok frivillige. Nei. Som gir mye av sin tid. Og hvis vi hadde hatt nok frivillige også, så ville mange ha tatt misbrukt det, kanskje. Så det ganske alvorlig, da? Ja, jeg tenker jo at det kjempeviktig, for du ser jo i dag, altså i dag vi lever i en verden som veldig, altså vi har sosiale medier, vi har en digital plattform, vi har digital verden som har tatt helt fullstendig over. Så mange barn og ungdommer blir ekstra sårbare, og de blir jo egentlig betatt, ikke sant? Så hvis vi skal redde de fra det, så trenger vi jo masse nye verktøy. Jeg tror ikke vi har klart å finne de nye verktøyene, men jeg tror nok at vi har muligheten til å benytte oss av andre verktøy, for eksempel på skolen, vi har mulighet til å benytte oss av miljøarbeider, sosialarbeider, ikke sant, sosialagent, ja,
Jeg tror det mye som går an å gjøre, og ikke minst de ikke lovpålagte tilbudene, ikke sant, som driver og stenges ned og legges ned, de jo kjempeviktige, for det jo der barn og ungdom føler seg hjemme, det der de føler at de blir sett, det der de føler på tillit, det der de bygger relasjoner. Så jeg tenker jo at alle disse stedene veldig viktige, ikke minst aktivitetsfronten. Ikke sant, fotballen jo så viktig, håndball, basket, ishockey eller hva nå det enn skulle være, for der kan man jo jobbe med følelser, og følelser utrolig viktige å få fatt på. Jo tidligere du får hånd på dem, jo enklere blir det å jobbe med dem. Jeg selv, ikke sant, jeg har ikke hatt kontakt med mitt følelseslager før nå, for noen år tilbake. Bare tenk, ikke sant, for du stenger dem av, for å ikke møte på mer Smerte, Ja. rett og slett. Du nevnte noe med dette med tidlig fase, hva tenker du rundt det? Sånn som vi ser nå, så begynner jo de kriminelle å bli, de gutta som blir rekruttert jo yngre og yngre. Hvor tidlig bør man egentlig komme inn og begynne å se at ok, her det noe som ikke stemmer helt, enten det hjemme, ute. Hva tenker du rundt det? Jeg tenker jo, og jeg sier det ganske høyt, at jeg mener at vi må begynne i barnehagen. At det der vi kan allerede begynne å gå inn og justere og regulere og legge til rette for barna og for foreldrene, for at vi kan ha mulighet til å samarbeide med foreldrene. Jeg tror foreldrene ville ha dratt stor nytte av det, jeg tror barnehagene ville dratt stor nytte av det. Og hvis ikke barnehagen fungerer, så barneskolen, altså vi må mye tidligere enn ungdomsskole. Ja. Men vi må satse, vi må gå all in. Jeg tenker at vi må bare legge alt som på bordet. Og så må man jo tenke at dette et langsiktig forebygging for lengre tid, kanskje. Men det vil gi bedre resultater. På Vi vil sikt, ja. slutte, ja, ikke sant? For da slutter vi med de der reparasjonsforsøkene våre hele tiden. Brannslukking, ikke sant? Hver gang det skjer noe, så skal man inn. Jeg tror det koster mer. Ja, for det jeg opplever at det veldig mye brannslukking, og så det veldig mye store ord om at man skal knekke ryggen på de kriminelle, man skal gjøre de og de tingene, og så et valg over, og så alt glemt. Mye politikk, ikke sant, og man vet aldri hvordan det funker. Det fantastisk at det folk som ikke fra denne byen, som skal drive og fortelle oss hvordan vi skal gjøre ting her, men det greit, alle skal få lov til å prøve seg. Jo, absolutt, men jeg synes også at det litt trist noen steder, da. Men altså, når jeg sier at det trist, så ja, man må få forsøk, men sånn som jeg nevnte det med gjenkjennbarhet i stad, og det, jeg tror nok at de som kjenner til områdene, og de som kjenner til menneskene, og de som jeg tror nok at de kanskje bedre egnet til det. Så mange ganger når du hører noen stå og snakke om ting, så våre folk kjenner seg ikke igjen. De vil ikke ha tillit til det, og så lurer de på hvorfor ikke de får deres stemmer. Jo, de har jo ikke tillit til dere. Nemlig. Og det det som har vært min greie hele tiden, at det fint og flott at du vil gjøre de tingene, du Absolutt. som kommer utenifra, og det høres kjempekult ut i en valgkamp, og du representerer en blå eller rød eller whatever side, I don't care. Men så lenge du ikke herfra og fra disse områdene her, så har du egentlig ikke noen forutsetning for å forstå. Nei, du har ikke det. Og mange kritiserer, mange sånn fra vår bydel og fra sånne steder som oss da, kritiserer jo for eksempel politikere til å bare komme når det valgkamp og valgkampanje. Og jeg må jo si meg litt enig, men jeg tenker samtidig at det også da vi har mulighet til å snakke med dem. Absolutt. Så da må vi ta opp de sakene vi tenker viktige på en fornuftig og ordentlig måte, ikke sant? For det må være, vi må ikke oppleve som syke gærninger. For jeg tror mange ganger at folk tror at hei, de helt gærne, vi kan ikke dra til Furuset, så de kommer til å spise oss opp. Ja. Ikke sant? For det jo det Dessverre. bildet som blir tegnet. Ja. Så vi har nok også en jobb å gjøre. Det som positivt at det har jo vært, nå har ikke jeg de ferske tallene foran meg, men det valget som var nå, så har det vært litt sånn all-time high i forhold til hvor mange med innvandrerbakgrunn som har stemt, og hvor mange spesielt kvinner med innvandrerbakgrunn har stemt. Så det jo en veldig fin trend da, som jeg håper økende i forhold til den bevisstheten. Absolutt. Om at folk i større grad stemmer, og som du sier helt riktig, at når de først kommer inn i våre bydeler, så må vi være litt flinkere til å kanskje ikke selge stemmen vår for lett da, by default, men at man utfordrer litt og fremmer de sakene som viktige for oss, og får gehør for de tingene.
Absolutt, jeg tenker det viktig å være undersøkende. Vær nysgjerrig, og Nysgjerrig. spør, ikke sant, og frem. Hva det du ønsker å fremme? Hva det du ønsker? Jeg tror jo at de fleste utlendinger har vært veldig, veldig på grunn av Palestina-saken. Jeg tror det har kanskje Dette valget her, ja. Ja, ikke sant? Ja. Og det har fått mange ut, så det tenker jeg er kjempepositivt, og Ja. da har man nå har man dannet en grunn, vi har lagd liksom, Et grunnlag. ja, nå må vi jobbe ut derfra. For jeg tenker også, jeg er veldig enig med deg, det er mange som har kritisert veldig mange for at de kun har fokusert på én sak. Jeg tenker litt mer som pragmatisk at ok, hvis det er det som skal til da, for at folk er ute og stemmer, så er det det. Absolutt. Men så må vi begynne å gå litt videre også på at det er en del andre utfordringer vi har lokalt og i landet som vi også må adressere i like stor grad. 100%, men jeg tenker at mennesker, eller politikere, må forstå at de som har gått ut og stemt, hvorfor har de stemt for det som skjer med Palestina? Altså, hvor er det de kommer fra? Hva er det de kommer fra? Og hva er det de har? Hvorfor stemmer de på dem? Ja, og hva er deres pain points i forhold til akkurat den spesifikke konflikten, og deres tanker rundt det også? Absolutt. Hva var det som først gjorde at du ble tiltrukket av en kriminell livsstil? Nå hopper vi skikkelig her. Ja, nei, jeg var, jeg tror mye av det samme som du ser barn og ungdom i dag, ikke sant, blir lett betatt av kule, kriminelle, gangsteren, den stilen, de klærne, måten du prater på, måten du er på, du veiver med hendene, du vet hvordan mafiafolk gjør, for eksempel. Ikke sant? Og så klart, disse, altså, gull og glitter, damene som er rundt dem. Så jeg tenker det er hele det bildet, da. Ja. Tror det er noen underliggende ting der som gjør at man blir, fordi det er veldig mange som snakker om sosioøkonomiske vilkår. Men jeg har en teori på at du kan gjerne være fra samme blokk, med like lite eller mye inntekt hos pappaene. Men han ene kan bli kriminell, og han andre kan bli whatever, for en eller annen grad, da. Riktig. Er det noe i oss som gjør at vi blir tiltrukket mer til den type livsstil, eller er det bare det at det er tilfeldigheter som gjør at Abbas og Omar velger to forskjellige retninger? Det kan være. Det er veldig vanskelig å si. Jeg vet ikke om vi har noe forskning på det heller, så du kommer med en veldig fin... Jeg bare kaster ut en hypotese. Men jeg tenker jo at så klart oppdragelse vil ha noen betydning, ikke sant? Hva slags oppdragelse du har hatt, hvor du kommer fra. Kommer du fra et krigsherjet land? Altså, vi snakker om at det er traumer. Det er garantert noe som har gått i arv, ikke sant? Det må man huske på hvor vi kommer fra. De fleste av oss kommer fra fattige vilkår, ikke sant? Absolutt. Ekstrem fattigdom. Så du kan liksom ikke ta bort at hei, de kommer fra vanskelige steder. De har med seg mye i bagasjen. Og så tenker jeg at ja, så klart vil miljøet vil spille en rolle. Hva slags miljø er det som er rundt der du bor? Skolemiljø, hva slags mennesker er det som går der? Hvem er vennene dine? Har du venner? Har du ikke venner? Så klart fellesskap og ikke sant, identitet og tilhørighet, altså de begrepene er jo der for oss. Så jeg tror at de spiller en stor rolle. Jeg opplevde jo, vi har snakket om det før, at vi hadde mye mer flytende grenser når vi vokste opp, hvor det var mye mer en større grad av blanding av venner fra forskjellige etnisiteter. Og så er det en endring i dag. Det virker som at det kan være litt mer segregert. Kan det stemme? Det vet jeg ikke, men altså, jeg er enig. Vi var mange, ikke sant? Mange nasjonaliteter, mange fra forskjellige steder. Overalt, egentlig. Ja. Men jeg opplever at det kanskje er det samme i dag, men det er kanskje 3-4 steder som stiller seg ut litt annerledes, hvor det har vært krig. Ikke sant? Hvor det har vært utfordringer. Og ja, det er ulike årsaker, men de spiller jo en rolle. Jeg tror de har en betydning, da. Men i dag så er det ikke
som du sier, da klarte vi alle å samles og være en stor gruppe, ikke sant? Ja. Men i dag er det ikke en stor gruppe lenger, i dag er det veldig mange små grupper. Så det er kanskje det som er forskjellen. Mm. Og at vi ikke kan se bort fra digitale verden. Hvordan opplever du litt på det, hvordan opplever du at den korrupterer mye mer da? Bror, jeg er voksen personsøker, mann. Mm. Kunne telefonnumre, koder, ikke sant? Og finne på ting, og gjøre ting. Jeg Ja. er fra den tiden. Du vet jo selv, Rampestreker. du er jo fra samme, ja, ikke sant? Nei, jeg var ordentlig, Så man må gjøre, ja, men man må gjøre ting, man må finne på ting. Ja, vi gjorde jo det, det var jo... Men folk finner ikke på ting i Nei, dag. de kjeder seg fort. Ja, de kjeder seg for at de har gjort seg så avhengig av ting. Ja. Og så tror jeg det der med, jeg møter unge gutter som vil ha fete biler, men så er det ikke noe sånn ambisjonsnivå om hvordan de skal få de fete bilene, da. Det er sånn, that's whatever. Jeg kjøpte meg en kul bil på grunn av at andre ville at jeg skulle ha den. Jeg hadde ikke lyst på den selv engang. Nei. Og så hører jeg folk si, alle pakistanere er glad i biler og vil ha biler. Ja. Jeg vil ikke det. Nei. Jeg vil ikke det. Ja, så det ble jo en sånn greie etter hvert da, for jeg tror du kunne gjerne gå på å spise linser hele uka, så lenge man hadde en fet bil. Ja, ja. Jeg tror folk var veldig opptatt av det, og folk fortsatt er veldig opptatt av det, men så må man huske Mer i på- dag, tror jeg. Ja, det kan hende. Og i dag har man jo, mange har jo ganske bra økonomi, ikke sant? Ja. Men jeg tror at veldig mye av det ligger i mye av det jeg sier i boka, for eksempel at ja, sant, når du ikke har noe, så vil du veldig gjerne bevise, du vil motbevise, du vil vise mer. Hvis du ser noen kjøre Ferrari, ok, du tenker, er Lamborghini litt dyrere enn Ferrarien? Mm. Greit. Sjekk den inn. Men jeg føler jo at pakistanere, så er utgangspunkt i pakistanere, vi har jo fortsatt en sånn pissekonkurranse i dag da, hvor det går på å toppe hverandre. Ja, men jeg tror det ligger veldig mye i den kastetilhørigheten vi er vokst opp med. Ok. At jeg er bedre enn deg, jeg er større enn deg, min klan, ikke sant? Den mentaliteten tror jeg sitter fortsatt. Men heldigvis kommet mye lenger. Du ser, vi har kommet mye lenger. Folk tør å bygge relasjoner utenfor. Og folk tør å gifte bort døtre og gutter, ikke sant? Så vi har kommet lenger, men det er fortsatt et problem. Vi kan ikke si at det ikke er et problem, at det ikke eksisterer. Ja, så det eksisterer, det er ikke noe tvil om det. Men det giftes jo mye mer på tvers av de skillelinjene i dag, da, Ja, ja. tror jeg, enn hva man gjorde for kanskje 30 år siden. Ja, men 20 år konkurransen er jo der, ikke sant? Ja, vi hørte at, hei, den familien, de kom med limousiner. Ok, de gjorde det, greit. Kan ikke vi kommer med helikopter. Ja, ikke sant. Så, Det var på et bryllup nå her om dagen, så tenkte jeg, faen, dette her er så jævlig bortkastet tid, egentlig, for du og sitter... penger. Bortkastet tid Penger, og det penger. er 500 gjester her, så sitter du der og venter på den jævla maten skal bli servert. Jeg har ikke en dritt å forholde meg til. Du møter gamle bekjente, da, det er litt hyggelig, da. Ja. Ikke sant? Men så sitter du der bare og venter, så jeg tenker, hadde det ikke vært litt hyggeligere om bruden og brudgommens familie bare hadde en sånn liten seremoni, og så bruker de resten av penga til enten investering, eiendom, eller resten av en livet for barna. bryllupsreise, eller et Ja. eller annet, enn at det er 600 av oss som sitter her og bare venter på den samme jævla buffeten fra det samme stedet. Ja. Og så har du de som har gjort det til en sport, da, hvor de er på disse bryllupene hver Ja, nei, uke. jeg synes det er helt forferdelig, sånn helt ærlig, og Ja. i de siste 2 eller 3 årene, jeg har nesten ikke gått på så mye bryllup, og hvis jeg må, så prøver jeg å være der så kort som mulig. Jeg føler meg ikke vel, og Nei. jeg synes ikke det er noe særlig. Men det har jo blitt til at hvis du ikke dukker opp på, så får du også pepper, så det Ja. er så vanskelig å finne balanse. Men jeg er enig i det du sier, at de pengene burde heller gå, men problemet er at de pengene også er et problem, for at mennesker forventer at hvis du ga tusenlapp i bryllupet, så vil de ha den tusenlappen tilbake. Ja. Og jeg synes heller ikke noe om det, for jeg tenker at det der er sånn som vi tenkte når vi drev med kriminalitet, som tjeneste, gjentjeneste. Jeg tenker at man gir fra hjertet for at du ønsker noen vel. Ikke forvent den tilbake, den har du gitt bort. Ikke sant? Så der trenger vi også Interessant bli poeng. bedre. Så se om folk klarer å bytte på den, og så det er ikke bare penger, det går jo til og med ned på nivå med klær også, ikke sant? Hvis familiene gir hverandre klær, så er det samme type ting som skal gis tilbake, så det er sånn trade da, Ja, det bytte. er helt håpløst for meg, det burde ha begynt med aksje. Men jeg tenker, det er veldig mange andre grupper som har veldig mye av det samme da, hvis du ser på iranere, hvis du ser på kurdere, hvis du ser på somalere også, tamilere ikke minst, indere, alle har jo
litt av den der pissekonkurransen som jeg kaller det. Ja, altså, India var jo stort, og Pakistan var en del av det, Sri Lanka var en del av det, så jeg tenker jo at alt kommer derfra, det meste. Ja, alle har den mentaliteten. Og så kanskje har Afrika hatt sin egen greie, så jeg tror jo at det er der sånn det smitter over. Jeg tror sånn generelt at dette her med fattigdom, da, eller dette her med å ha lite, du får en sånn der scarcity mindset, det vil si, nei, knapphet. Scarcity knapphet. Vi fant det ut her nå. Og jeg tror det er veldig mange av oss som er litt redd for å miste det man har fått. Ikke det at det kommer til å skje, men jeg tror at det er et mindset. Jeg tenker det er helt normalt å ha det mindsetet, egentlig, i og for seg. Altså, ingen vil jo miste noe som helst. Vil du ikke det? Nei, men jeg tror, igjen da, så gjør det at man blir veldig obs på dette her med å hele tiden du prøver å grabbe til deg så mye som mulig, og så er du redd for at du skal miste det, og derfor så blir det litt disse konkurransene, og man skal toppe hverandre, Men det er jo for at... og det gjelder da alle de kulturene som er utenfor, la oss si Skandinavia da, og deler av Vest-Europa. Riktig. Hvor man er redd for å miste det man har fått. Riktig. Altså, jeg tenker jo at det du sa, som du sa det, at man er ute, og man grabber og liksom driver og flyndrer, holdt jeg på å si, eller samler. Samler, Du kan velge- mer samler. Ja. Og kanskje prøve å samle litt mindre da. Ja. At tenke at, hei, jeg klarer meg med det jeg har samlet nå. Jeg må ikke mer ut og drive og... Hamstre mer. Ja. Kanskje jobbe litt mer med det mentalsettet. Hvorfor er det vanskelig, tror du? Hvorfor det er vanskelig? Jeg tror vi blir litt blinde i det... Jaget. Ja. At vi blir litt blendet. Mange klokker er nok. Ja, ikke sant? Og når du får noen da, så skal du ha mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Ja. Skjønner du? Og de som har det vil ikke være nok, for de vil gjerne gå for hele måneden. Ja, ikke sant? Og så bare baller det seg på. Ja. Har jeg spurt deg om hva de viktigste likhetene og forskjellene var? Likheten og forskjellene på... Mellom utenforskapet du opplevde da du vokste opp, og det ungdom opplever i dag? Jeg tenker jo at det er mye av det samme. Ja. Utenforskap vil være det samme. Jeg tror at det er mye av de samme utfordringene når det gjelder språk. Ja. Jeg tror det er mye av de samme utfordringene når det gjelder barndomsfattigdom. Jeg tror også mye av det samme når det gjelder altså, det handler om levekår, og det handler om, jeg tror det er spesielt, mye likt, spesielt store familier, ikke sant? Det vil kanskje være lettere tapere i den kategorien, da. Kanskje mindre rasisme her hvor vi bor i dag, i forhold til hvordan det var. Men det betyr ikke at rasisme er borte. For nei. det tror jeg uten tvil ikke. Jeg tror faktisk... Langt ifra, jeg tror den faktisk er i ferd med å blomstre opp på en helt annen måte, og de er blitt mye mer sofistikerte og flinkere i retorikken sin da, i forhold til hva de var før. Det var så mye lettere å bare kalle noen for en svarting og pokkis. Men i dag så kan man pakke det inn i så mange lag, og så gjemme seg bak ytringsfrihet. Og politiske bevegelser, og Gud vet hva, det er nesten sånn, ok, I see your fucking bluff, liksom. Ja. Men det er greit, folk skal få lov til å gjøre det, jo. Ja, men utfordringen er at du møter ikke de på bordet, så du kan ikke syne dem, skjønner jeg mener. Og, for at, de tør ikke. Ja, men jeg tror at hvis man hadde hatt den slags samtaler, da, noen gode samtaler, og kunne snakke sammen, så tror jeg at det kanskje hadde hjulpet. Ja, for det er lettere, tror jeg, å omvende en person som står veldig i en måte å være på, enn de som sier at de ikke er det. Ikke sant? Tror jeg, da. Kan godt stemme. I don't know. Hvis vi går litt tilbake igjen til dette her med de som er beslutningstagere i dag, da, som jobber med disse pengesekkene. Hvor stor tror du det der gapet er mellom det som faktisk skjer på bakken, og det som er en realitet, og det de ser? Jeg tror det er stort. Har du opplevd det? Har du i samtaler? Har du møtt mennesker hvor du har tenkt liksom,
du skjønner ikke hva som skjer. Jeg tror jo at de skjønner på et vis, for de blir jo fortalt, ikke sant? For det jo mange mellomledd, så de får jo bildet med seg. Men jeg tror ikke de forstår bildet helt på den måten vi forstår bildet. Vi her ute på bakkenivå, ikke sant? Vi bakkebyråkrater, som de kaller det. Ja, Vi jo... Det var ikke sant? fin, den skal vi bruke Vi bakkebyråkrat. har føttene våre på gata. Vi kan gata utenat. Vi kan spille reglene i gata. Vi vet hvordan gata fungerer. Vi vet når den ser, når den hører, ikke sant? Det Street smarts. Ja. Burde vi ha flere politikere som både street smarte og book smarte? Ja, men jeg tror ikke de lager rom til det. Hvorfor ikke det? Jeg tror ikke det. Jeg tror det vanskelig. Eller, jeg tror ikke det så vanskelig. Nå gjør jeg det kanskje vanskeligere enn det der, så jeg må ikke ta noen menneskers håp. Men hadde du spurt meg, jeg vil aldri inn i politikken. Jeg tror ikke jeg har noe som helst å gjøre der. Hvorfor ikke det? Nei, jeg føler ikke jeg en politiker. Det kunne ha vært det. Ja, men jeg føler at politikere, det skal liksom være flere som du kan liksom dele dine perspektiver. Og så skal det gjennom sikkert mange, og så blir det slått ned. Ja, eller så blir det sett bort på, eller så. Jeg tror de tar deg sakte, men sikkert. I hvert fall sånne som meg. Så det vil ikke drepe deg direkte, men de tar deg litt sånn, litt og litt. Jeg tenker om alle de som da politikere i dag, da, som har utenlandsbakgrunn. Uten at vi trenger å gå inn på noen personligheter. Nei, jeg synes vi heldige at vi har mange faktisk veldig flinke. Ja. De veldig flinke, måten de prater på, de prøver å fremme med gode saker. Ja, ikke sant? Så det tenker jeg kjempepositivt, og det trengs. Og de har jo sikkert vokst opp i sånne steder sånn som oss, så de har jo sikkert med seg veldig mye nyttig kunnskap. Ja, fordi de har det perspektivet, ikke sant? Absolutt, og de viktige. Og jeg tenker jo at vi trenger flere av dem. Så det viktig at ikke de som lytter og hører på nå, hører på meg. Ikke sant? Hør på meg, men ikke tenk at nei, du skal også ikke bli politiker. Jo, vi trenger faktisk all slags mennesker i politikken. Ja, for jeg tror intensjonen veldig god for veldig mange, så det som du sier det, jeg tror det veldig valid point om at det spørsmål om tid før de tar deg. Det kan være at du kommer inn med masse iver, og du har lyst til å gjøre en endring, men så det noe partipolitikk, og det noen føringer, og det noe... Ja, det mye lovverk. Det mye lovverk, og... Ja, masse normer og lover, og Gud vet, ikke sant? Men man må inn dit, hvis man ønsker endring, og jeg jo kjempeopptatt av endringsarbeid, ikke sant? Men jeg tror ikke jeg vil, i hvert fall ikke nå med det første, og 10 år eller 20 år, så jeg tror nok at... Skal du gjøre det, så må du gjøre det nå. Glemme i 20 årene. Ja, og jeg tviler på at det skjer, for å si det helt ærlig. Man må være ærlig med seg selv og med andre. Men jeg tror at det viktig at vi trenger disse stemmene, det viktige stemmer. Vi trenger flere av dem. Jeg tror de kan bidra kjempepositivt. Og spesielt de som fra lokale områder her, vi bør støtte opp. 100%, vi trenger flere av dem. Og så tenker jeg en viktig ting da, som man glemmer litt i den mangfold- og inkluderingsdebatten, at det ikke kun handler om de som har en annen kultur, men det kan like mye være det kan like godt være Rune eller Cecilie som har vokst opp her, og forstår 100%. problemene og utfordringene til folk som fra dette området her. Vi må slutte om rundt de like mye da. Absolutt. Man kan ikke fjerne noe. Nei. All in, alle må være med. Ja. Hvilke konkrete tiltak mener du må til, Abbas, særlig nå når vi vet at de offentlige ressursene til forebyggingen kommer til å bli færre? Da kan vi gjøre uten penger. Nei, da må vi enten gi foreldrene den makta de hadde før i tiden, når de ga cash til barna sine. Oi! Den ville ha fungert. Gå litt i dybden på det. Nei, jeg tror ikke det fungerte. Nå tuller jeg det litt bort. Men det jeg mener med det jo at vi må jo ha den autoriteten, få lov til å opprettholde den autoriteten. Også i skolene hvor det kanskje har blitt tatt litt bort da. Ikke sant? De har mistet mye av makta, tenker jeg. Så jeg tenker at vi trenger det. Det veldig viktig. Jeg tenker også at vi kunne ha endret mye av utdanningsløpene til mange av disse fagene. Spesielt lærefaget, tenker jeg.
Jeg tenker at de ville ha kjempegodt av å ha hatt mer av det sosialfaglige. Mm. Det har sin relevans. Jeg tenker at miljøarbeiderordning burde være nesten alle skoler. Jeg tenker at skolene burde være mindre. Her så snakker man om store skoler, ikke sant, større skoler. Jeg tenker at små skoler, og om ikke små skoler, så i hvert fall små klasser. Ja. For det tenker jeg er viktig. Ikke sant? Mange barn blir oversett. Det kan vi ikke ha. Ja, det der en kjempeutfordring. Du vil ikke bli en politiker, men du jo virkelig inne på et sånt politisk spor her, fordi det legges jo ned skoler i dette landet her, og det bygges flere fengsler. Vi begynner å få litt samme tendenser som var på Stovner på 70-tallet, hvor du hadde sånne svære skoler med masse barn. Du drar på Fuset skole i dag, så finner du nesten ikke noe etnisk norske barn. Så det mange sånne utfordringer som jeg tenker det veldig lett å sitte nede i byen da, og prate om alt det som skjer der ute. Nei, der må boligpolitikken bli bedre. Så ikke sant, da må politikerne kunne klare å legge til bedre føringer. Vi må kunne klare å være fordelt likt. Det må være en større grad av gentrifisering da, i disse områdene også, sånn som det har vært for eksempel på Tøyen og Grønland. Absolutt, det viktig. Jeg savner det litt, altså. Jeg vil ha flere hvite mennesker inne. Jeg vil ha flere hvite mennesker inne. Jeg tror de bare helt ærlig løper lenger og lenger fra oss, hvis ikke man gjør noe med det. Og så tror jeg nå har det vært så mye snakk om at nei, vi må inkludere alle de, altså, vet du hva, jeg vil inkludere de mye mer inn i opplegget her. Bror, jeg føler meg mer Gora nå enn ikke sant, i hele mitt liv, jeg har ikke gjort det. Nei. Så jeg har fått statsborgerskap, jeg føler meg, så nå vil jeg at de skal komme. De må komme. De må komme. De må komme. Nei, jeg husker jeg bodde mange år i bydel Ullern. Jeg følte meg skikkelig Gora. Du hadde en helt annen livsstil, liksom. Da jeg pleide å komme på besøk til Furuset for å besøke mamma og pappa, så var det sånn, fy faen, det så jævlig mye utlendinger her. Men så skjer ting i livet ditt, ikke sant, og du flytter tilbake igjen til områdene dine, og jeg synes jo det en egen vibe da, som vi har i disse bydelene, som veldig fin, og der tenker jeg det burde være, og misforstå meg rett da, de som ser på eller lytter på dette her, det finnes veldig mange mennesker her i dag som har den viben, uavhengig av etnisitet, men jeg skulle ønske at flere flyttet inn. Jo, absolutt, og jeg enig med deg, men jeg gikk jo på første VGS på Ullern. Ikke sant? Og jeg husker at det var få utlendinger som kom inn der. Ikke det at det var dårlig skole, det var bra skole. Det var jeg som ikke passet inn. Men jeg enig med deg at vi trenger jo, ikke sant? Vi har mange mennesker med god vibe og sånn, men utfordringen jo at det store avstander, ikke sant? Ja. Her vi bor i blokker, ikke sant? Det blokkmentalitet. Når du bor i for eksempel villa, jeg skal ikke si noe negativt om det, men det blir avstander da. Og jeg tror da at her, så, ikke sant? Du ser hvordan vi går her rundt her. Det masse kjærlighet, masse omsorg. Veldig mye. Folk hilser på hverandre. Det sånn, og med en gang du kommer deg litt ut, så det sånn at du prøver å få blikkontakt med noen for å si hei, for at du har kanskje sett det før og sånt, og du ser at de vil ikke se på deg. Nei, og det et viktig poeng. Ja. De vil ikke se på deg. Nei, for at da må de kanskje inn i en samtale for å spørre hvordan går det, og det har man ikke tid til. Og jeg selv har ikke tid til det noen ganger. Men det der vi i dag. Der fordi vi har blitt så norske. Faen, Du hører naboen i oppgangen, så det sånn jeg kommer meg fortest mulig inn, så jeg slipper å si hei. Du tenker på det? Nei, jeg håper ikke jeg har blitt så Gora. Men, jeg tror ikke vi helt der. Men det veldig viktig det der med at man har den. Men det, igjen, ikke sant? Det snakkes mye om forskjellene som i byen, men når jeg bodde i det området, så opplevde jeg at det var jo bare vanlige folk. Uten tvil. Det var vanlige folk, det var jo veldig ålreite folk, og det veldig mye fordommer på begge sider av byen, men som jeg tror egentlig ikke helt reelle heller, fordi ja, noen hadde litt sånn der, ja, ikke sånn og sånn der, men de fleste som var fra bydel Ullern, altså som hadde bodd der i generasjoner, det var akkurat som å møte en hvilken som helst person som hadde bodd i mange generasjoner på Furuset da, for eksempel. Kjempeålreite folk. Absolutt, 100%. Jeg har jo også bare møtt på fine mennesker. Utfordringen jo at vi snakker for lite. Vi burde snakke mer om klassetilhørighet. Yes. Vi må begynne å snakke mer om det. Jeg så på den ene serien med skolebytte. Ja. Jeg synes det veldig fint. Ja. Ikke sant? De burde få 100 sesonger. Ikke sant? Kanskje det kan bidra litt. Vi må ha den slags. Vi må kunne klare å åpne for
og dele verdier. Nye impulser og nye... Ikke bare det at de kan snakke, kidsa kan snakke mer sammen, ikke det blir så segregert. Det skremmer meg litt, da. Jeg vil at det skal være mer tettere kontakt. Absolutt, det må være rom for at vi kan være i samme rom igjen. Ja. Vi kan ikke ha den selv om ekstreme... noen rom ikke passer alltid. Ja, vi kan ikke ha den ekstreme polariseringen, og det så utrolig mange som prøver å slå politisk mynt på det. Nei. Ja. Jeg tenker, du toucha så vidt det var på det i sted, men jeg synes det er et veldig viktig punkt nå i disse tider, når det granater og litt sånn diverse som driver og går rundt omkring i denne byen her. Og det vi ser at barn som begår alvorlig kriminalitet bærer ofte med seg vold, omsorgssvikt eller andre traumer. Og jeg tenker, hvordan bør vi møte disse barna, og hva må endres i systemet for at de får trygghet og støtte, i stedet for å bare bli sett på som problemet? Altså, de har jo garantert behov for masse omsorg og kjærlighet, men ikke sant, å møte dem når de går rundt som tikkende bomber med bomber, ja, bokstavelig det har gått for langt. Det Ja. Derfor jeg sier forebyggende arbeid må starte mye tidligere, vi må inn mye tidligere. Så det må ses mer på når de små, for da kan man gjøre en stor forskjell. Når de i den alderen og driver og ser på Scarface daglig og driver og ser på den samme scenen om og om igjen, så blir det bare gærent. Ja, så tror jeg man glemmer litt en ting oppi her, hvis vi knytter det opp mot det tragiske drapet som var på Kampen, jo også dette her med sosiale medier, at ja, enten så går du den ene veien i forhold til glorifiseringen fra kriminalitet, men så kan det være andre krefter som kan trekke deg en annen retning, som også veldig farlig. Absolutt. Hvor du også finner en tilhørighet, et brorskap, en måte å være på, noen felles referanser som du kanskje også finner i de kriminelle miljøene. 100%. Det handler jo om tilhørighet, ikke sant? Det handler jo om at de får innpass et sted. Så hvis vi klarer å tilby de, og gi de det fellesskapet, så vil man ha mindre av at de blir rundt alene og søker andre ting. Hvem vi? Vi som samfunn. Jeg tenker jo at det handler om et samfunn, det et samfunnsansvar. Det ikke bare Abbas eller Omar sitt, det mye større enn det. Mye større. De erfaringene du har fra fortiden din, hvordan bruker du de i dag når du snakker med ungdom som for eksempel i risikosonen, da, la oss si mindreårige, under la oss si 10 år også da? Nei, det veldig forskjellig. Det handler om hvordan de søker meg, eller hvordan de møter meg, og hva de spør om, og hva, ikke sant? For det jo ikke sånn at jeg også har masse tid til å gjøre alt mulig rart. Jeg har jo selv vært mindre på jobb, så det litt ulikt, litt forskjellig. Men det jo alltid noen familier som tar kontakt, det alltid noen som lurer på hvordan de kan hjelpe sine barn, ikke sant? Hva pleier du å si til dem da? Jeg pleier å møte dem, og så gir jeg dem noen råd, og så ber jeg de ta kontakt hvis det ikke går, og hvis ikke det går, så tar jeg kontakt snakker med ungdommen, ikke sant? Alt dette jo utenfor jobben. Har du hatt noen suksesshistorier der? Ja, hvor det faktisk har fungert? Det fungerer, ikke sant? De foreldrene som ressurssterke, de klarer som regel å få til snu situasjonen. Ja. De som besitter mindre ressurser, og der det en forelder i stedet for 2, vil det så klart være større utfordringer. Det vanskeligere. Og de sier seg selv, ikke sant? Barna avhengig av begge, både mor og far. Vi ble veldig påvirket av popkultur når vi vokste opp. Du var jo helt rå på dette med musikk og filmer, og det har vi snakket mye om. Gangsterlivet ble romantisert gjennom film og musikk. Veldig mye. Absolutt. Det samme skjer jo i dag også, gjennom svensk og britisk hiphop og rap og trap og gud vet hva mer. Og så vi tilbake igjen på dette her til sosiale medier, fordi disse artistene bruker sosiale medier i mye større grad enn det våre helter gjorde da, for å si det sånn. Ja, det fantes jo ikke. Ja. Hvordan ser du da, altså det jo debatt gående også på dette her med sosiale medier og aldersgrenser, og jeg opplever at visse steder i denne byen, jeg skal ikke si hvor, men der man veldig påpasselig på dette her med barnets privatliv.
Ikke sant? Og det å følge med på hva det kidsa mine driver og konsumerer på sosiale medier. Hvordan opplever du det i forhold til våre områder, da? Altså, det vil være ulike meninger til det, for det handler om hva slags tilnærming foreldrene på ulik basis benytter seg av det. Jeg ser jo for eksempel, hvis jeg skal ta et eksempel, mine, ikke sant? For eksempel, hvis han ene, han er interessert i fotball, han ser på fotball, så jeg sier til han, ok, hvis du har virkelig genuin interesse for å bli fotballspiller, Ja. da må jeg hjelpe deg med å ta bort noen ting, jeg må skjerme deg. Og så har han noen venner som har andre interesser hvor det spiller inn, da. Så da må jeg si til foreldrene, for da kommer de og sier, jeg hører at han er god, eller ikke sant, han er veldig, så forteller jeg hvorfor, for å prøve å liksom gi dem en sånn liten smakbit, sånn at de forstår at det de gjør kanskje ikke er riktig, det er litt, det er noen fallgruver der, ikke sant? Ja, du kan gi dem skjerm, og så kan du slappe av. Ja. Jeg tror at mange benytter seg av det for at det kan være hjelpsomt. Ja. Men realiteten er at jo mindre de har den tilgjengelig, jo større rom for utvikling. Uansett hva. Jeg tror det å kjede seg også er en del av den utviklingen. Å kjede seg er bra. Ja. Viktig, fordi det... Jeg liker å kjede meg. Ja. Og jeg blir fortalt at ja, fy faen, du er så kjedelig, så Ja. tenker jeg inni meg, yes. Jeg lykkes. Ja, lykkes. Det er helt normalt, og vi har liksom gjort det så stort. Det er bra å kjede seg litt. Ja. Det er sunt, tror jeg. Ja. Men du synes at foreldrene bør være litt mer involvert i hva som blir konsumert? Foreldrene er nødt til å delta mer i barnas, altså ikke bare gi dem og fortelle dem, men være med dem. Bruk litt tid, ikke sant? Særlig hvis det er aldersgrense. Ja, jeg tenker at det å være med på noe lek, og altså, du kan se hvor stor glede de vil få av det. At du er med dem, bare det på svømming for eksempel, Ja. eller på, altså, så det er derfor de reisene, ikke sant, hvor vi var litt uheldige, for det var Pakistan-reiser, altså jeg tjente masse på det, for at jeg fikk lære veldig mye om min kultur, og jeg fikk jobba med min identitet. Men ikke sant, i dag, man kan ikke det. Først og fremst for at du har ikke de samme menneskene der lenger, de er jo borte. Men ikke sant, ta med barna på sydentur, du vil se hva slags glede de vil få av det. Ja, og så gjør man noe sammen som en familie. Ja, og det trengs, for at det foreldrene gjør i dag, er at de selv sitter på telefonen, eller i hvert fall minimum en, eller begge, eller ikke sant, og da blir det til at de også gjør det samme. Ja. For alle vil ha den tiden. Men så tenker jeg det skal være greit og lov da, å zone ut en time eller annen for alle sammen. Ja, Men at man ikke er helt borte. Nei, jeg prøver å ha helgegreier. Så, men jeg tenker det er viktig, men jeg vil jo anbefale, hvis jeg skulle ha brukt det som et tiltak når det gjelder forebygging og tidlig innsats, så tenker jeg at det skulle ikke vært noen telefoner på barneskole eller ungdomsskole. Nei. Total forbud. Ferdig. Ja. Nei, da er dommen gitt i forhold til det. Det håper jeg på et eller annet tidspunkt at vi kan få gjennomslag for det også. Ja, jeg tviler, men det er alltid lov å håpe. Absolutt. Fortell meg litt om Gatekapital, og gi meg en litt sånn sneak preview i hva som skjer der. Hva er Gatekapital? Nei, Gatekapital er jo en form for kapital du tilegner deg av å ha vært på gata, lært å kjenne spilleregler, ikke sant, utviklet noen form for ferdigheter av å være på gata, da. Som hva da? La oss si en form for skolegang. Kan bare ikke sammenlignes, for at du har ikke de samme bøkene, og du har ikke det samme settet. Men du kan få til en utvikling, og du kan få til lærdom. Så jeg tenker at det er en sånn gatevisdom, det er sånn mye du kan lære, det er mange perspektiver du kan ha med deg, for å forstå hvordan gate fungerer. Så for meg så er det jo det at det er et verdisett, da. At det kan ha en betydning. Hvis vi bruker det riktig, så kan det hjelpe veldig med å minske for eksempel, ikke sant, hjelpe inn i arbeidsmarked. Jeg tror det. Jeg tror vi kan åpne noen nye dører, og det er det mitt mål er da. Jeg håper at jeg kan liksom bidra med å kanskje hjelpe til sånn at det blir en lettere inngang
egentlig Til det. arbeidsliv, utdanning, altså at ja, de kan ha gatekapital, men de kan også klare å få til utdanningskapital, de kan få økonomisk kapital, de kan liksom alle disse kapitalene. Jeg tenker det henger litt sammen. Jeg tenker veldig mange sitter på denne kapitalen, men de vet ikke hvordan de skal omsette den. Det kan være... Nei, det er det handler om, ikke for sant? at du ser ikke, jeg vet ikke hva slags, altså akkurat nå så er noen valutaer oppe og nede, så jeg tror det handler om at man må følge litt med i timene. Ja, Vite markedet. hvor mye den er verdt, Ja. og ikke sant, hvor verdifull den er. For den kan kanskje hjelpe en bedrift med å nå nye høyder. Ja, fordi hvis jeg tenker, ta deg som utgangspunkt da. Du kunne markedsføring innenfor din bransje, nettverking, logistikk, og så videre, og så videre. Veldig mange av disse begrepene er jo veldig businessbegrep. Jeg tror ikke man tenker på det i hverdagen da, når man er en aktiv, ja, whatever, kriminell eller whatever. Men tror du ikke det også er en del av den gatekapitalen da, det å kunne klare å omsette det, hvis du da tilegner deg kunnskap, sånn som du driver nå med master? Det er jo det det er. Ja. Ikke sant? Det er jo akkurat det det går på. Så det du prøver på, Abbas, er, hvis jeg forstår det riktig, at du prøver å strukturere dette her med gatekapital og lage en større grad av bevissthet rundt det for unge. Er det riktig å forstå? Absolutt, å sette det ut i livet. Ja. Omsette det på et vis, ikke sant? Så jeg holder litt på med strukturen, men jeg tenker jo at vi kan ha gode verdiutvekslinger med det konseptet. Ja. Uten tvil. Vil det Men bli et man er jo- selskap? Du har jo allerede registrert det som et Allerede selskap. registrert selskap og hatt det nå i et par-tre år. Ja. Men man er jo avhengig av midler, ikke sant? Man Ja. er jo avhengig av at noen kommer med pengesekken og du, dette har vi troa på, for jeg har jo allerede utarbeidet en prosjektskisse, og flere ting i tillegg til den podcast-ideen da. Så jeg tror det kan bli veldig kunnskapsrikt, først og fremst, det podcasten, og så tror jeg det andre prosjektet kan være veldig nyttig for vårt samfunn. Ja, så håper jeg, hvis det er noen som hører på dette her, at de kan kanskje ta kontakt med deg på det da, og eventuelt se om det er noen muligheter man kan utforske sammen. Absolutt. Og man setter det i struktur, og det er klart det funding er jo veldig viktig på dette her, og jeg tror ikke hovedkilden her er å tjene masse penger, men at man gjør ting riktig, at det er mer et sosialt entreprenørselskap. Definitivt, jeg ville jo ikke ha valgt dette yrket hvis jeg hadde hatt fullt fokus på penger. Da kunne jeg jo gått tilbake til Hva da? vanlig livet. Ja, ikke sant? Ja, men ikke sant, for at det er ikke... Nei. Men jeg tenker det å gi noe tilbake, og få noe tilbake. Ja. Veldig bra. Jeg har 2 raske spørsmål igjen. Vær så god. Og så skal vi ta en liten speedrunde på deg helt til slutt. Kom igjen. Hva vil du si til ungdommer som føler seg fanget av omgivelsene sine i dag, og ser på kriminalitet som eneste utvei? Uff, den er så vanskelig, for jeg husker når jeg var der, så blir alt veldig mørkt. Man ser som regel ikke noe lys. Så jeg tror at det er veldig viktig å være tålmodig, og så tror jeg det er veldig, veldig viktig å oppsøke noen som du har tillit til. Hvis du noen voksne mennesker som du har følt at de kan du føle deg trygge med, snakk med dem. De vil garantert gi deg noe pekepinn, de vil gi deg noe som du kan ta med deg videre, for du trenger som regel den støtten, men du har selv lukket noen dører. Ja. Ikke sant? Du har brent noen broer, men det er ikke for sent. Mange vil fortsatt hjelpe, og mange vil fortsatt bidra. Og det er så mye hjelp at de vil ikke forstå hvor mange som vil komme, hvis de bare spør. Det er litt sånn klisjé, som jeg får litt sånn gåsehud når du sier det. Ja. Fordi det er faktisk veldig mange som vil deg vel, og vil hjelpe deg. Absolutt, og i hvert fall, så det tror jeg er viktig. Men ikke mist håpet. Nei, ikke mist håpet. Hvis vi skulle gått tilbake i tid da, du snakket med Abbas 10 år nede i Grenstangen. Hva vil du ha sagt til han i dag? Som 10-åring? Uff, den er vanskelig. Den er litt vanskelig. Den er litt sår. Kan jeg slippe den? Ikke slippe den? Så du vil utfordre meg? Jeg tror jeg ville sagt til han at han må ha troa på seg selv. Han må ikke la seg se ned på seg selv av at andre ikke tror på han. Han må bare fortsette
det han har startet. Og tørre å si fra. Ta imot den kjærligheten du får, og bygg videre på den. Tør å gi folk en sjanse. Takk for at du delte det så åpent. Var det litt sårt? Det er noen ting som klart som sitter som man ikke har bearbeidet, og så noen ting er litt mer sårbare enn andre. Og selv om man kan snakke om det, så er det ikke så alltid så lett. Jeg liker at du utfordrer deg selv hele tiden, Abbas, og jeg tror det du sa i sted om at man ikke er helt i synk med følelsesspektret sitt, det er et problem for veldig mange av oss som tilhører den kulturen vi kommer fra. Særlig menn. Jeg tror vi må tørre å snakke om de tingene uten at det føles kleint og mindre mandig og whatnot. For jeg tror det bare gjør oss til bedre menn og fedre og brødre og husbands, altså for våre partnere, koner og så videre. Så jeg setter veldig pris på at du delte det. Vi har en liten, helt avslutningsvis, en liten speedrunde her. Aldri vært god på speed. Nei, det var ikke helt din Eneste greie. speeden som ble introdusert til meg, den følte til feil veier. Ok, skal vi ta 10 kjappe da? Vær så god. Hiphop eller techno? Hiphop. Vann eller brus? Vann. Byferie eller charterferie? Hva sa du? Byferie eller charterferie? Byferie. Kjappe penger eller investere penger? Investere penger. Mamma eller pappa? Du kan ikke si det. Man kan ikke si det. Jo, Det er begge. det er begge. Det er begge. Ja, vi lar den gå da. Det går ikke. Bil eller T-banen? T-banen. Wow. Sommer eller vinter? Sommer. Podcast eller TV-serie? Den er vanskelig, for at jeg vokste opp med TV-serie, men jeg finner ikke like bra TV-serier i dag, så podcast har kanskje tatt over. Så før TV-serie, i dag podcast. Men du ser fortsatt på gamle serier? Absolutt. Ok. Fortid eller fremtid? Jeg ville ikke ha vært her i dag hvis det ikke var for min fortid, men jeg satser på fremtid. Sjokolade, kake eller kebab? Sjokolade. Ferdig. Sånn. Kjempebra. Og så tenker jeg, vi gjør en liten vri i dag. Jeg leste den boka her. Jeg synes den var utrolig bra. Fordi ikke bare forteller du om deg selv, men for meg som har vokst opp i dette området, og vi gikk i samme klasse, vi vokste opp sammen, så ga det meg noen minner og flashbacks som jeg hadde glemt, og noen beskrivelser som man ikke tenker på lenger. Jeg ble ganske rørt. Jeg tror jeg sendte deg en lang melding på det også. Så jeg tenker vi skal gjøre følgende for de som lytter og ser på, og det er at folk skal få muligheten til å vinne to heldige vinnere, skal få lov til å få et eksemplar av denne boka her, signert av deg. Og for å kunne være med på den konkurransen, så må de like å dele denne episoden i sosiale medier. Skrive en kort kommentar om dine tanker rundt dette med utenforskap, og tagge @generasjon oss, og hvilken handle er det du bruker på Insta? Jeg har ikke peiling selv. Jeg er ikke så god på det. Finn Abbas, jeg kommer til å tagge han på Insta og på YouTube, og så tagger dere han også. Og så skal vi trekke ut 1 til 2 heldige vinnere, som får tilsendt boka signert, og kanskje blir det deg. Høres det greit ut, Abbas? Absolutt. Ja, jeg kjøper de av Gatekapital. Det er hyggelig.
Altså vil jeg takke dere som på forhånd, altså jeg vil takke dere på forhånd for å spre det gode budskapet og de viktige samtalene videre. Og så setter jeg veldig, veldig stor pris på at du tok deg tid til å stikke innom her i dag. Jeg har lyst til å ha deg inn på et senere tidspunkt også, men nå skulle du rekke noen middager og litt sånn forskjellig, så du skal få lov til å slippe å være her mer enn nødvendig. Abbas, tusen takk for at du kom. Bare